Tror du vi har hevd etter at Kjell begynte å være mye ute å reise? Tror du vi har fått rydda opp bra? Mange som vandrer, alle som går. Går og går. Ingen kommer til døra. Nå det faktureringshelg, og så skal jeg arbeide hele morgenen. Nede på julegrantenningen nede i byen her. Jeg skal være med å tenne etter tre, da. Jeg skal kjøre noen unger opp i været, som skal synge fjerde vers av en eller annen sang. Jeg litt usikker på hvordan sangen det var, men... Jeg trodde englene er fast, bare, bare i himmelen. Ja, det den sangen. Du skal synge der. Det engler. Neste uke skal jeg til Spania. Gleder du deg til deg? Om jeg gleder meg? Jeg gleder meg et år, da. Ikke mange gleder en har i livet, men... En gang i året, så... Blir jeg glad. Det er det ikke lenge siden du var på ferie sist? Jo, men det er ikke alle feriene jeg er glad for. Det er ikke det samme som å dra med guttetur som å ha med kjæringa og tre unger. Dette er guttetur. At ikke du har mensen nede der, da. At du ikke har uka di, da. Ja, men det... Da blir det kjedelig for Larsen og Sjur og gutta. Kjæringer har en gang i måneden. Du det er helt sykt. Dette er regnet. Du aner meg. Du, dette er helt sykt. Dette regnet jeg på. I løpet av det 30 neste året, så har kjæringa mensen i 5 år. Det er helt svimmelt, det. Det hadde så kult om du hadde spart i 2 år eller noe. Hæ? Med litt hår. Da kan du kjøre sånn Kjetil-style. Og gå med caps, så tror alle at du har matt hår på huet. Jeg skal ikke spare et langt hår, jeg! Hvorfor ikke det? Nei! Nå blir, føler jeg unge at... At det var? Føler jeg unge at... Nei, hvor unge da, ja. Du kan spørre Kjetil hvordan han gjør det. Med caps og langt hår. Ørjan lurte på hvordan det var når du begynte med cap, om det var fordi du fikk høye viker som meg. Jeg fikk midt på håret når jeg var militær, ja. Ja, og jeg mistet den var 22 og så er den Breial. Ja, men, og nå begynte den på deg. Der, han har jo ikke vært i militær engang. Nei, men Kjetil, det var at jeg ville at en keeperen skulle prøve å få langt hår. Dette er en trappemodul. Den er egentlig... Jeg mener han er helt suveren. Han er litt for lite brukt enda. Det er litt mye utvendig trapp. Men det er jo dette her som er greia. Kontormodulen her er to plasser. Når vi leverer, så leverer vi det med standard fullt, stol, sånn og sånn. Men en sikker og kjær og varm venn som har vært et hjertebarn for unge Pettersson, det er denne her, som jeg har fått dertil mye både tyn og glede av. I tegningene våre når vi lever over, så er det bildet av en sånn grønn plastikplante. Det er den her. Den skal vannes av kunde, det står i leievilkåret. Den her skal være i samme tilstand ved tilbakelevering som når du fikk den. Det vil si, den skal vannes, den skal dusjes, den skal pleies. En av de første jobbene jeg solgte inn, så brukte jeg veldig mye sånn litt i overkant energi på å si at det var trivelig i modula. At vi hadde liksom blomster. Jeg tror kanskje jeg oversolgte litt i et møte. Sånn at når kunden tok over riggen og så denne her, så knakk det helt for den liksom. Han hadde sett for seg at den kom inn i en sånn slags sånn blanding av vrakkerigg og tropisk, hva heter det, sånn flora? Flora? Så var det der. Men den er med. Er den på tegninga, så er den med. Det vi har gjort da, vi har tenkt sånn at vrakkeriggen vår er innredet sånn som om vi skulle ha brukt dem selv. Og hvis det er krav om at det skal være en sånn, så er den sånn. Det er ikke tillegg. Det er inkludert. Lista over inkludert er 10 ganger så lang som tilvalg. Og det synes jeg folk skal tenke på når de sammenligner tilbud. Trenger du et kjøleskap til? Ja. Så får du et kjøleskap til. Sensorer for lys. Solavskjerming. Du kan ta og ordne absolutt alt som hører til brakkeriggen fra A til Å. Du kan egentlig tegne din egen rigg i fremtiden, da. Så kan du sende den over, og så kan du sjekke at dette her er helt topp. Så kommer vi bare monteren. Nå er dette innredet som spis og litt kontor. Det har vært et ovalt bord her. Plass til 12.
På store rigger så får du standard med 65 toms monitor. Vi har jo overhead som vi leier ut hvis det behov for det. Med sånn gapa, vet du, og så legger du på sånne blanke ark. For den som ikke vil ha monitor. Du vet jeg fikk mett I kjeft av faren min. For jeg for 2 år så kastet, eller jeg sa nå kaster jeg den her. Og så det en gammel overhead liksom fra 85, så blir vi drit uvenner, for han mente at ja, men hva hvis nettet på MyLift var nede så vi ikke fikk holdt kurs? Så måtte det være genialt å ha kunne gjøre det på overhead på gammelt vis. Men han sa at hvis nettet på MyLift nede, så det så mye mer utfordring til å drive butikken enn om du klarer å avholde et kurs eller ikke, for da alt nede. Så da satte hele Arva I spill. Så kastet jeg over den. Og det kan angre en dag på. Tror du vi har hevd etter at Kjell begynte å være mye ute og reise? Tror du vi har fått rydda opp bra? Jeg har gamle lastebildører liggende på lager. Fra biler vi leide ut I 2000. I tilfelle vi skulle bytte døra, så har jeg hatt en gammel dør liggende. Den borte nå. Hører du det ikke? Ervløs, ervløs, hur blir man ervløs? Brorsan kommer til å få alt uansett, for at jeg kommer til å tulle til det på et eller annet vis, som å bli ferska med å drive og heve ting, eller et eller annet sånn drit som gjør at uansett hvordan han oppfører seg, så ender han med alt uansett. Har du tenkt på det? Si som Borun sa når han fikk seg samboer som advokat. Når dette over, så glad med å få beholde firmabilen. Han inne på det. Så modulsatsingen fra 2015 til nå, den har vært topp. Men jeg skal jo innrømme at det var litt sånn... Når vi satt og bestilte, så første gangen tenkte jeg, hvis vi skal begynne med det, så må vi gjøre det ordentlig. Så jeg bestilte, fylte et Excel-ark og bestilte 50 moduler. Og tenkte at det en grei start. Tung investering, men grei start. Så gikk det 90 dager, tror jeg. Så kom jeg på jobben I morgen, og så står det semitrailer på semitrailer på semitrailer ifra inngangsdøra på jobben. Og ja, omtrent ned på Spar Sanderud I kø. Da skjønte jeg hva jeg hadde gjort. Og da gikk det kaldt nedover ryggen min, håret reiste seg, og jeg angret meg som en fyllesjuk på en søndagsmorgen. Tenkte, hva dette for noe? For det tar 50 moduler. Helt vilt mye moduler. Hvor den natten da? Ikke nytt. Marinen og alt håpet ute, vet du. Ja. Han vatten skal jo jobbe din neste uke, så du må bytte på her. Hæ? Hvis jeg får folk til å jobbe her I neste uke, så begynner jeg ikke å gjøre noe nå, da. Ja, hvis jeg skal ha folk her neste uke, så gjør jeg det ikke nå. Men du skal ha fri fra tirsdag? Nei, jeg borte torsdag og fredag. Torsdag og fredag. Men dette jo ikke fredagsgulvet. Nei, det ute. Nå, denne uka her, så det... Du snart så fliks igjen, det pleier å strøke på fredag. Du sitter og kjører den lille marsjene din og blir sånn rent og pent og... Jo, men nå, jeg har kommet såpass ned I vekt nå, så nå det fokuseret på at jeg skal være strøken ut I gulvet I stedet. Jeg skiftet. Det går sikkert ikke like fort han først for å forta, vet du. Nei. Jeg vet egentlig ikke hva det å hente nå. Satt på at Nørja har gitt mye mat fremover. Han veldig hemmelighetsfull med vekta si, så det positivt min del, for da har han gått opp. Jeg vel nede på 113 da. Men det bare 21 dager alt da. Nei, det jo aldri hatt noe når jeg kommer inn her. Så det tomt. Du har et opp helst, ja. Ja, jeg har ikke rørt noe. Jeg har ikke rørt noe. Keeperen har sånn gammel hånd du fikk med Donald før, vet du, med sånn klister på. Sånn skal han kaste ut. Jeg har spist drit med den der smørboken der. Jeg har ikke tatt én smørbok, jeg. I følge Kjetil så lå det 10 foran pulten din. Ja, og dem la jeg opp I hatt. Dommer opp I hatt. Og dem la jeg opp I skåla, det så du Stian, ikke sant, I dag tidlig? Ja, du la halvparten opp I hatt, ja, for du orket med på morgenen. Jeg gleder meg til Stian kan begynne å gjette at det blir litt trivelig her, at jeg. Forresten var det en dag han spurte hvordan det gikk med at jeg vedde meg på Statoil I Furnesvei. Han heier på Stian. Ja, bra det. Alle heier på Stian. Når dette ferdig, egentlig? Jo, det gleder jeg meg til. Nå det mye prat om dette. Enn 20. desember. Jeg skal I hvert fall gjette han så fort jeg har vedd meg. Vet du hva han mener? Han skal fri fra lunsj, etter at han har veid seg. Jeg skal gjette meg sånn at jeg må drosje hjemme. Nå blir det dyrt, dette.